Hei, jeg har tenkt å vise hvordan jeg strikker en slik jakke steg for steg. Den har klippte ermehøl og isydde ermer, og klippt kant foran til knappestolper. Og jeg skal vise alt jeg gjør ifra jeg legger opp på fram- og bakstykket, til hvordan jeg strikker ermer og hvordan jeg monterer og lager knappestolper. Det blir liggende mer informasjon på bloggsida med litt mer bilder og skriftlig forklaring. Og dette vil foregå over flere videoer. Og i slutten av hver video så vil det ligge link til neste steg. Da har jeg funnet garnet jeg skal bruke til vrangborden og en rundpinne. Og jeg begynner med å legge opp. Da lager jeg først en løkke som jeg bare setter inn på pinnen. Så drar jeg til løkka sitter inntil, ikke for stramt, men at den sitter inntil pinnen. Og jeg skal legge opp med tanke på at jeg ønsker en elastisk vrangbord. Og det jeg gjør da, det er at jeg holder første maska som jeg har satt på her, holder bollen fast, legger garnet mellom langfingeren og tommelen, så bruker jeg pekefingeren og går nedanifra og opp, og så vrir jeg slik at det legger seg som en løkke rundt pekefingeren min, så tar jeg pinnen opp på garnet, og går ned til tuppen av pekefingeren, opp igjennom løkka, og så bare slipper jeg garnet på pinnen, og så strammer jeg litt, slik at den maska kommer inntil den forrige. Så igjen, nedanifra opp, og vri så jeg får en løkke, pinnen oppå, ned til tuppen av pekefingeren, opp igjennom løkka, og så slippe maska på pinnen. Og så fortsetter jeg bare på samme måten, til jeg har det maskeantallet som jeg trenger for det jeg skal strikke. Og da fortsetter jeg med det, og så skal jeg komme tilbake med neste steg. Da er jeg ferdig med å legge opp, og skal begynne å strikke vrangborden. Og selv om jakka skal strikkes på rundpinne, så begynner jeg vrangborden med å strikke fram og tilbake. Men jeg har det på rundpinnen, og men i stedet for å koble sammen her, så har jeg bare snudd og skal strikke tilbake. Og da begynner jeg med å ta første maska løst av, og så strikker jeg vrangbord annenhver rett og vrang. Og da når jeg har lagt opp på den måten jeg har gjort, så vil de maskene jeg har lagt opp her, den vil være litt ustabile. Hvis jeg drar her nå, så ser jeg at da vil jeg kunne dra ut garnet, så jeg får et glepp imellom her, som jeg egentlig ikke vil at skal være for stort. For å rette på det, og for å unngå å lage det mer, så vil jeg, når jeg fortsetter, så passe på at jeg får liksom skøvet i denne maska inntil, men jeg drar ikke. Så litt gleppe blir det, men det vil være begrenset. Og
Når jeg er allerede på andre omgangen, så vil ikke dette være et tema i det hele tatt, for da er maskene mer eller mindre låst, fordi at de er strikka en gang allerede. Så vil det være litt, spesielt hvis den er lagt opp litt stramt, så vil det kunne være litt vanskelig å plukke opp maska, altså stikke pinnen igjennom her, hvis det er veldig stramt lagt opp, så blir det litt vanskelig. Så kan hende må liksom inn og dra litt randet for å løsne litt på garnet. Dette er også bare første omgangen. Når den har begynt på neste omgang, så vil det være helt som vanlig. Og litt tungvint første omgangen, men resultatet mener i alle fall jeg helt klart er verdt den ekstra tida det tar å strikke første omgangen. Og nå skal jeg fortsette å strikke vrangbord fram og tilbake. Og når vrangborden min har fått ønska lengde, så kommer jeg tilbake for å vise neste steg. Og for å vise hvordan vrangborden faktisk blir, og at det kanten her nede blir like elastisk og mjuk som selve vrangborden. Det blir ingen kant her nede som blir hard når den drar inn, eller som begrenser noe strekk på noen som helst måte. Men da strikker jeg videre, og så kommer jeg tilbake når det er klart for neste steg. Da har jeg strikket et stykke på vrangborden. Foreløpig ser det slik ut. Her ser man hvordan han ser ut i kanten. Det er slik kanten blir seende ut med den måten å legge opp som jeg har brukt. Og hvis jeg nå strekker den, så ser det her at den tøyer og strekker seg akkurat som selve vrangborden. Det er ikke slik at det stopper her og så strekker seg mer her oppi. Akkurat like elastisk. Og nå har jeg kommet hit hvor jeg har lyst til å ha det første knapphullet mitt. Hvor knapphullet skal plasseres, det enten står det i oppskriften, eller så velger den det selv. Det samme gjelder antall masker fra kanten her. Og jeg gjør det slik at nå når jeg skal lage knapphullet, så skal jeg felle tre masker. Så at da skal jeg felle disse tre masken her. Og da har jeg igjen fire masker på omgangen. Så at hvis jeg hadde vært på begynnelsen av omgangen, så ville jeg ha strikket fire masker, og så ville jeg ha felt tre. Men nå velger jeg å gjøre det i slutten av omgangen, så da teller jeg bare at jeg har 1, 2, 3, 4 masker her, og så skal jeg felle tre. Og da når jeg skal felle, så bare begynner jeg med å strikke to masker. Da tar jeg den første jeg strikket, og drar over den andre og av pinnen, da har jeg felt en maske. Så strikker jeg en til, tar den forrige maska, drar over, nå har jeg felt to. Så strikker jeg en maske til, drar den forrige over. Da har jeg felt tre masker, og jeg har hatt 1, 2, 3, 4 masker. Så da strikker jeg de siste masken her. Slik. Og så
på neste pinne, så, for nå har jeg bare laget ene siden av knapphullet, så begynner jeg. Første maske løs av, så begynner jeg å strikke vrangvorden. Der, fire masker. Og så skal jeg erstatte de tre maskene som jeg felte. Og da tar jeg bare garnet jeg strikker med. Og så legger jeg opp en, to, tre masker på samme måte som jeg gjorde da vi begynte opplegget for vrangborden her. Og da har jeg de tre masken, så da kan jeg bare fortsette. Og strikke. Så slik lager jeg knapphøla. Og de skal lages med jevne mellomrom oppover, men de senere knapphøla skal ikke lages før omtrent helt til slutt. Så dette var bare det første knapphølet jeg viser nå. Og så skal jeg strikke ferdig vrangborden, og så kommer jeg tilbake med hva jeg gjør når jeg skal begynne å strikke selve jakka. Da er vrangborden min ferdig. Her er knapphullet jeg laget i stad. Og nå skal jeg begynne å strikke i glattstrikk for å lage fram- og bakstykker. Og det jeg skal gjøre da, det er at jeg skal både gå opp en halv pinnestørrelse, jeg skal sette av masker til knappestolper, og jeg skal koble sammen vrangborden slik at jeg begynner å strikke rundt og rundt i stedet for fram og tilbake som jeg har gjort hittil. Og da begynner jeg her hvor jeg ikke har noe garn jeg strikker med. Og så skal jeg sette av ni masker til knappestolpen. Da har jeg bare funnet ei sikkerhetsnål, og så bare overfører jeg det antall masker jeg skal ha til den knappestolpen ifra pinnen og til sikkerhetsnåla, eller noe annet. Du kan bare strikke dem over på en garnstump, eller bruke den ellers måtte ha liggende. Hårnål funker fint. Skal vi se her. 3, 6, 8, 9. Det var det. Så skal jeg gjøre det samme på andre siden, men her har jeg garnet jeg strikker med. Så da har jeg funnet en mye større sikkerhetsnål. Og så skal jeg strikke de første maskene. Det ville jeg gjort helt vanlig, og så satt maskene over på sikkerhetsnåla. Men ettersom jeg har en så diger sikkerhetsnål, så går det jo kanskje an å strikke maskene rett over på den. Tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, der, sånn.
Da var det gjort. Og da, nå har jeg fått satt av masker til knappestolper. Neste steg er å få koblet dette sammen, så det kan strikkes rundt i en del. Da skal jeg først sørge for at ikke noe er vridd noen sted. Det ser ut til å være greit. Så skal jeg legge opp noen masker. Tenker jeg legger opp 8 masker. Strammer litt på den første her. I og med at sikkerhetsnåla det vil dra, så det blir et kleppe her. Så jeg drar til litt der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sånn. Så skal jeg begynne å strikke videre her for å få koblet dette her sammen. Og nå skal jeg egentlig også skifte pinnestørrelse, men jeg vil ikke gjøre det akkurat i skjøten her, for det blir rotet for meg. Så da, ja, så holder jeg på å glemme meg. Nå skal jeg ikke strikke vrangbord lenger. Nå skal jeg bare strikke rette masker. Sånn, så da strikker jeg bare først noen masker, så jeg er på trygg avstand til alt som foregår foran her. Sånn. Og da finner jeg større pinne. Så begynner jeg å strikke alle maskene over på den. Så fra nå av kun rette masker, bortsett fra de 8 maskene som jeg har lagt opp over her. Når jeg strikker dem, så strikker jeg dem vrangt. Og det gjør jeg fordi at jeg vil gjerne, altså de 8 maskene, dem er til å sy med maskin og til å klippe i. Så de er ikke en del av selve mønstret og teller ikke med i maskeantallet. Og grunnen til at jeg strikker dem vrangt hele tiden oppover nå, det er for å lett kunne skille dem ifra mønstret mitt. Og da vil jeg ha en tydelig kant, altså skille mellom rette masker og de vrange her, en tydelig kant å sy etter. Og det vil være lett for meg å også skille, rett og slett skille det fra hverandre. Så da skal jeg fortsette med å strikke alle maskene over på pinnen her. Strikke rette masker på alt sammen. Vrange masker på de 8 i klippekanten foran her. Eller klippestolpen, kan vi kanskje kalle det. Og så kommer jeg tilbake når jeg skal begynne å strikke mønster med flere farger. Da er jeg klar til å begynne å strikke mønster med 2 farger. Nå synes det litt bedre det jeg forklarte i sted om at jeg strikker vrangt på de 8 maskene som jeg har her til midtstolpen som er til å kleppe i. Og så har jeg strikket rett på resten. Og da finner jeg det garnet jeg skal tilføye, så snurrer jeg det bare litt rundt der for å feste det, bare for at jeg skal kunne ha litt
spenning på det her, kunne trekke litt i det uten at jeg mister det. Bare akkurat når jeg begynner. Og så gjør jeg slik at når jeg strikker med to farger, så holder jeg dem alltid på samme plassen her i forhold til hverandre. Den fargen jeg har lengst vekk fra meg har jeg der hele tiden, og den fargen jeg har nærest meg har jeg der hele tiden. Personlig bruker jeg å ha bondfargen eller hovedfargen nærest meg og mønsterfargen lengst vekk. Og dette er fordi at det er veldig vanskelig å holde samme fasthet på begge garntråder, at den holder dem eksakt like stramt og strikker med eksakt samme strikkefasthet på begge to. Slik at av disse her så vil ei maske framstå som litt mindre enn den andre, fordi at den vil være litt strammere, med mindre jeg er ekstremt nøye, og gjør en innsats for at de skal være helt like store. Og hvis en da bytter plass på dem, så vil jo da også maska i den andre fargen plutselig virke mindre eller større. Og da vil resultatet se litt ujevnt ut. At det, for eksempel de mørkere blå maskene, plutselig er litt mindre, plutselig er litt større, og tilsvarende for disse, så vil det ikke se like pent ut. Så derfor, bare for sikkerhets skyld, så er jeg nøye med at de har samme plassen, for å være sikre at det blir et bra resultat. Så begynner jeg bare å strikke mønstret mitt. Nå har jeg fått festet det garnet, så da kan jeg slippe taket. Og så da bare, jeg strikker helt vanlig. Jeg bare passer på at jeg plukker opp garnet med den fargen jeg trenger til mønstret. Og når jeg snur til baksida, så ser den her at det garnet jeg ikke strikker med, altså når jeg strikker med den mørkere blå, så vil den lyse fargen legge seg bak på denne måten her. Og de garnspranga som jeg får på baksida her, de skal ligge inntil, men de får ikke henge, være som store løkker her, men de får heller ikke være for stramme hvis jeg strikker veldig stramt og drar. Så hvis den ser på denne her nå, så vil jeg kunne dra maskene sammen. Og da blir det ikke noe pent resultat, da blir det senere bølket og rart ut. Blir det alt for løst, så blir maskene store, og det ser heller ikke noe fint ut. Da blir det noen veldig store og løse masker innimellom. Så dette med trening, så er ikke dette noe vanskelig, men har den ikke så mye trening i det, så kan det være lurt å kikke på baksida innimellom for å se hvordan det ser ut, og for å sjekke at det ikke blir for stramt, som de kan finne på å bli til å begynne med, så kan den prøve å dra litt sånn i det, bare for å kjenne at det har elastikk likt med det andre en strikker. Så da skal jeg bare fortsette å strikke mønstret mitt rundt og rundt, til jeg har kommet dit hvor det er på tide å begynne å forme halsåpning. Og da kommer jeg tilbake med hvordan jeg gjør det. Da har jeg strikket mesteparten. Og nå skal jeg begynne å forme halsåpningen. Hvis jeg drar litt her, så kan en tydelig se den midtstolpen her som jeg har strikket vrang, som er til å sy og klippe i etterpå. Når jeg skal begynne med halsåpningen nå, så begynner jeg med at jeg skal sette av noen masker på en ventepinne. Jeg skal sette av
20 masker. Og dette her står spesifisert i oppskriften en følger. Og da, de 8 masken her, de teller ikke som noen av de 20. Så det blir 10 masker her på den siden. Og så blir det 10 masker her. Og da begynner jeg bare å flytte dem over på en ventepinne. Så har jeg bare for enkelhets skyld nå kuttet garnet. For å ikke måtte styre noe med det når jeg skal begynne den nye omgangen lenger her borte etterpå. 10 masker der. Så drar jeg bare pinnen igjennom. Og så blir det de 8 maskene som jeg har her, og så 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da har jeg fått satt av de maskene jeg skal. Og da skal jeg begynne å strikke første omgang. Og da skal jeg bare følge mønstret. Så jeg finner her har jeg også sånn. Her har jeg den andre fargen min, men den kommer ut her, og min omgang, den skal begynne her. Så jeg tar like greit og drar av den nå, sånn at jeg kan begynne med begge to likt. Så blir det litt ryddigere. Sånn. Og så tar jeg bare og sjekker mønstret. Og nå skal jeg begynne her. Dette kommer jo selvfølgelig til å være individuelt etter hva slags mønster en strikker, men jeg ser at jeg følger den maska nedover her for å se hvor jeg skal begynne. Og da skal vi se der. Så da strikker jeg første omgang. Med mønster. Helt vanlig. Strikker fra begynnelsen av omgangen til slutten der. Og når jeg har kommet frem hit, da kommer jeg tilbake med neste steg i hvordan jeg former halsåpningen. Da har jeg kommet til slutten av pinnen. Og nå skal jeg strikke frem og tilbake. Så da skal jeg snu, slik at jeg ser mot vrangsiden.
Og nå skal jeg begynne å felle for å få denne bua på halsåpningen. Og jeg skal alltid felle i begynnelsen av omgangen, for da tar jeg med garna mine bortover. Hvis jeg feller i slutten, så tar jeg med garnet til enden, og så får jeg et stort gleppe tilbake, så da blir det veldig vanskelig. Derfor feller jeg alltid i begynnelsen av omgangen, og da vil det si at annenhver gang så vil jeg felle fra rettsida og vrangsida. Og nå skal jeg begynne med å felle fra vrangsida. Så, og jeg skal felle tre masker. Og når jeg feller fra vrangsida, så gjør jeg det slik at jeg tar første maske løst av. Så strikker jeg den andre vrangt, passer på hele tiden ha garna på min side, altså på vrangsida her. Da har jeg to masker her, så jeg kan felle. Ta den første maska og dra over den andre. Da har jeg felt en maske. Og så skal jeg felle to masker til. Så da strikker jeg en maske til vrangt, tar den første og drar over. Husk på å ha begge garna på denne her sida hvis jeg strikker slik. Med det andre garnet på bortsiden av meg, da vil garnspranget legge seg på rettsiden. Det vil jeg ikke. Så helt til jeg husker at jeg skal holde garnet på vrangsiden. Sånn. Da har jeg felt tre masker. Og så bare fortsetter jeg å strikke mønstret mitt på vrangen. Tar kanskje litt lengre tid, og en må holde tunga rett i munnen, i hvert fall hvis en ikke gjør dette så ofte. Men hvis en er litt tålmodig, så er det ikke noe spesielt mye vanskeligere enn å strikke i med mønster ifra retten. Det er som å strikke vanlig vrangt, men at du må holde garna på hitsida av strikketøyet i stedet for på bortsida. Så da skal jeg strikke ut omgangen. Og når jeg kommer hit, her skal jeg ikke felle i slutten av omgangen. Som jeg sa i stad, så feller jeg bare i begynnelsen av omgangene, så jeg strikker vanlig ut omgangen. Og når jeg har gjort det, så kommer jeg tilbake med neste steg. Da har jeg strikket ferdig omgangen fra vrangsida. Og da snur jeg igjen, slik at jeg ser rettsida av jakka mi. Og da er jeg på begynnelsen av ny omgang. Og for at det skal bli likt i begge sider, så skal jeg felle tre masker her også. Og når jeg feller ifra rettsida, så gjør jeg det på denne måten. Første maske løs av igjen. Følge mønstret mitt. Og når jeg har to masker, så tar jeg den første maska over den andre og av pinnen. Det var en maske. Så strikker jeg en maske til. Forrige maske løs over og av pinnen. Det var to masker.
passe på å ikke strikke maskene mine vridd. Sånn, og det var tre masker. Så må jeg dra litt i enden her for at det skal bli litt fastere i fisken dette. Og så er det bare å fortsette å strikke mønstre. Og når jeg kommer til enden her, så snur jeg, og så er det nyfelling med nytt antall. Og jeg følger antallet som er i oppskriften min. Og når jeg er ferdig med alle fellinger, så kommer jeg tilbake med neste steg. Da er jeg ferdig med å strikke halsåpningen, så jeg kan se at den buer fint opp på hver side. Og jeg har strikket, så jeg er på den omgangen som er på toppen av skuldrene. Og da skal jeg bare la rundpinnen sitte på der så lenge. Og så er jeg klar for å strikke ermer. Og jeg legger en link til video hvor jeg viser hvordan jeg strikker ermer nå i slutten av denne videoen.